good luck. Ja, når du ikke har noen fin forgrunn, så må du finne en fin bakgrunn. Nå kommer jeg fra den milde stagen, presisjonsmilling. Det er egentlig bare å tenke gjennom på forhånd og være systematisk. Skrive ned stagebeskrivelsen, og så gå gjennom stagebeskrivelsen oppi hodet ditt flere ganger, sånn at det blir intuitivt det du skal gjøre. 6,5, 55, 130 diamond line. Mest fornøyd med at jeg ikke har hatt noen voldsomme dipper. Jeg har prestert ganske jevnt. Du har dårlig tid egentlig, så du må gamble litt i grunn, tror jeg. Det var i hvert fall det jeg gjorde. Så på de tre korte målene så målte jeg en gang, og så gamblet jeg egentlig på de to neste egentlig da. Det samme gjorde jeg egentlig på de lengste målene også. Så jeg fikk inn fire treff totalt, så jeg fornøyd med det. Med de erfaringene jeg gjorde her i fjor, så går det veldig opp og ned i grunn. Og vinden er jo en utfordring hele veien. Så svarer til forventningene, absolutt. Og så er det jo et fantastisk landskap og veldig flotte folk da, som jobber her oppe og arrangerer dette. Det var første gang jeg hadde, det var milling stage og milde avstander, og første gang for meg, så jeg har egentlig ikke noen tips, men jeg tok de nærmeste, jeg millet den nærmeste og den lengste, og så tippet jeg på den som var imellom, og da skjøt jeg ikke på de lengste holdene. Det var ikke helt enkelt, for å si det sånn. Kjør en sauer 206,5-55, og så det er golden target. Humøret. Det har vært, holde humøret litt oppe, fordi om det er kaldt og litt ekkelt av og til, så er det bare å peise på. Subscribe to the THLR channel by clicking the left logo icon, so you'll be shooting straighter than a drunk skunk before the sun shines over northern Norway.